Koselig. Hjertelig velkommen til, jeg må si kanskje den mest eksklusive podcasten det mulig å være med på. Lytteren live fra Konserthuset. Det veldig mye flere folk på scenen enn i salen. Og vi føler oss også ganske heldige her oppe da, så jeg får lov til å sitte så tett på og få noe så svært midt i fleisen, midt i en pandemi. Så vi skal kose oss. Jeg skal prøve å drøye det så lenge som mulig. Så at jeg har ikke sagt for at det de som jobber bak her, men vi skal prøve å sitte her til midnatt, hvis det lar seg. En stor applaus også til dagens gjest, Markus Neby. Hallo. Jeg føler ikke Rista i trynet? Ja, men jeg føler meg ikke verdig en applaus i Konserthuset, på en måte. Det føles for den gangen der. Du får så mye troverdighet av å gå opp der. Og jeg kan ikke svare på den troverdigheten man får der. Altså, dirigenten har jo full kustus og vet hvordan man skal booke. Vi kommer jo inn som litt to idioter som skal sitte... Ja. Men det må du bare nyte. Jeg skal nyte det. Fordi det har vært hele konseptet med hele den podcastserien. Jeg har bare gått ut med åpne ører og tenkt dette. Jeg kan ingenting, jeg vet ingenting, og jeg skal bare erkjenne det. Men det kanskje lettere for meg, fordi jeg 50. Og da kan du på en måte bare erkjenne de tingene. Ja, du har trent litt på den podcasten også. Du har laget noen episoder. Og så det noe med at den plassen her det jo noe av det mest adelige privilegium jeg kan tenke meg, å sitte akkurat her. Altså, det jo man kan sitte på balkongen, man kan sitte på første rad, men vi sitter på en måte, vi kan kjenne at førstefølelisten har spist lakkerol på en måte, og opphøyd foran scenen. Det jo helt spinnvilt, så jeg føler bare jeg må adressere det, og så skal jeg finne roen etter hvert der. Synes du, det bare fordi du ute blant folk igjen også? Det der også i tillegg? Det kanskje det. Ja, det sikkert litt det. Så det sånn komplett sånn kaos i hodet ditt? Ja. Men har du sett noe live under pandemien i det hele tatt? Om jeg har sett noe live? Nei, jo, jeg rakk en liten, eller jeg rakk å spille en konsert faktisk, i august. Men nei, jeg har ikke sett noe live. Så dette så første konserten din? Ja, det blir jo det. Litt nærmere orkestret enn første rad? Ja, en usunn plassering, ja. Med musikk du selv har valgt også? Ja, det helt perverst. Det kommer meg snart nå. Ja. Føler du at du kommer til å ha problemer med å vise nok takknemlighet etterpå? Yes, det gjør jeg. Ja, hva skal du gjøre, tenker du? Du føler at du må gå rundt og hilse på alle sammen etterpå? Ja, det føler jeg, og jeg føler at jeg får en fysisk reaksjon på et vis. Jeg vet ikke hva det skal være, men nesten så jeg gruer meg litt til det også. Må vi hente en bleie? Ja, kanskje det faktisk. Det på det du må da? Bleie til fjeset og til underlivet. Okay. Du, vi må snakke litt innhold da. Har du en sånn idé om, hva ditt første minne av musikk? Hva det? Mitt første minne av musikk som jeg kan huske var at jeg satt og spilte PlayStation og hørte på Bumfunk MCs albumet om og om igjen. Det som hadde freestyler på seg. Freestyler? Ja, Rockamaccaphone. Ja. Det albumet der hørte jeg fra start til slutt ekstremt mange ganger. Men det hørtes ut som det litt sent minne da? Ja, men det minnet, det jeg husker. Ifølge fatteren da, så den første låta jeg ba om å få spilt, faktisk et klassisk verk da, som han hadde spilt mye. Jeg kalte det for Pang-Pang-sangen, og det var jo da Josef Haydn sin Paukeslagssymfoni. Ja, og den har du kanskje, jeg vet ikke om du har vært innom den i podcasten allerede? Nei, men den jo litt sånn der barnlig melodi på den. Kunne vært en vuggelåt på en måte. Og så har den også et sånt voldsomt smell inni seg da, som Markus 4 tror jeg synes var artig å hoppe rundt i stua til da. Betyr det at du litt sånn paukeglad? Jeg har ikke et veldig bevisst forhold til min paukekjærlighet. Det har jeg ikke. Jeg har planlagt en liten prat med Paukemannen etterpå, så hvis du liksom har noe du brenner inne med, sånn paukerelatert, så har du tid til å tenke over det. Ja, det skal jeg sitte og tenke på nå. Ja. Det første du kjøpte, husker du hva det var? Det ofte litt sånn der øyeblikk liksom. Dette skal jeg ha, og den min. Yes, det var faktisk i den platebutikken til Christer Falk. Var det på Jernbanetorget, hvor han hadde litt sånn sære plater. Og da hadde jeg også veldig oppheng i. Det var liksom 3 artister jeg hørte på da jeg var ung. Eller sånn 6 til 10-11. Og det var Bumfunk MCs, Michael Jackson, og så var det Oral-B.
Oi. Altså han rapperen som rappet blant annet om penger og den breiale stilen og sånne type ting. Jeg husker at jeg kjente den låta Penger veldig godt. Jeg hadde framført den på skolen da jeg var 8-9 år gammel, farget håret gult og gønna på der. Men framførte du den med den på anlegget og herma, eller? Nei, da det var a cappella. Ja. Og breaking og ja, den har jo litt grov tekst i seg også, så jeg husker vi måtte bytte ut ordet fucke med kose. Ja. Og faen var heller ikke greit. Pokker ble det. Ja. Men det var også noe sånn, spennende å rappe litt sånn der om at Røkke ikke hadde hatt sjans på uten en krone i banken hadde Røkke aldri hatt sjans til å fucke med Selina. Ja, det var litt sånn der, ja, så det var litt der den begynte. Og jeg husker jeg fant da hele det albumet av Oral-B i platebutikken til Christer Falk, hvor han sitter sånn med en gunner, og så står det sånn vi putter det ned. Og hadde da 17 norske rapplåter med noe rim som han kanskje ville blitt cancelled for i 2021. Men du vet hva han driver med nå, ikke sant? De siste skivene hans. Ja, han lager fortsatt musikk, altså norsk rap. Ja, men hva var de siste skivene til Oral-B? Ja, hva med det? Det handler om brus. Det handler mye om brus, ja. Altså, han har gått omvendt. Nå lager han jo bare plater sånn basically som med barnetema. Altså faktisk om brus, altså drikken brus. Ja, det er sant, han er veldig glad i brus, ja, og veldig motstander av lett brus. Ja, for jeg hørte faktisk gjennom hele skiva Brus, og Bruce Bangers, og Bruce Bangers 2. Stemmer, ja. Og det var jo en sånn dagsaktuelle låter også. Munnbilden foran brusbullet. Ja, så den har blitt litt hyggeligere. Litt sånn yngre på en måte. Jeg spiller jo også med Oral-B også, så jeg har jo... Gjør du det? Ja, så det er jo en vakker rød tråd der egentlig, som endte opp med noen konserter med Oral-B. Har du spilt noen av blueslåtene? Jeg tror ikke jeg har spilt på noen av bluesinnspillingene, men jeg har selvfølgelig spilt på blueslåter live. Ja. Gjør han brusbumps live? Jeg vet ikke om han gjør... Nei, det tror jeg ikke. Nå sklir det ut fort her. Altså. Hva med å spille selv da? Hva har du begynt med, du? Jeg begynte så vidt med piano, og så ble jeg liksom, da jeg på en måte ble forelsket i musikk, det var da jeg begynte å spille gitar. Jeg så min venn Stefan hadde med seg en gitar på leir i en sommerferie da jeg ble 13, og så spilte han Two-Way Monolog av Sondre Lerche. Og da husker jeg at jeg kom hjem og jeg måtte ha gitar til jul, og da ble jeg helt fanget da, av den gitaren, og det var liksom da jeg våkna litt og skjønte hvor rått musikk kan være. Så gitar og piano? Ja. Men etter hvert så har jeg følelsen at du har vært borti nesten alt, ass. Ja, det er ganske komisk. Det skjer at folk tenker at du spiller så mange instrumenter, men det er stort sett gitar og piano. Men så kan jo gitarene se litt annerledes ut, og så kan man jo spille bass. Og så... Didgeridoo? Ja, det kan kanskje du også? Eller? Nei, jeg kan ikke det, men jeg husker at du var en tur innom der. Ja, eller det er struperesang da. Struperesang var det, ja. Og det er jo mer en vokalteknikk. Ja, ok, nettopp. Du, vi må... hvor mange år var du i P3? 5-6 år. Og alle sammen i P3-morgen? Ja. Tidlig oppe. Og da var det jo en kjenningsmelodi der, som på en måte var litt sånn synonymt med del 3. Ja. Jeg tror vi kan høre på den nå, hvis vi har den her. P3-morgen med Ronny og Live. Men ikke med Markus. Nei, det var en tidlig utgave. Ja. Kom litt senere inn der. Ja, det var lydlogoen da, som man kaller det der. Den som på en måte skulle, et bildelogoen til P3 Morgen, som også ble da brukt til, den ble loopet flere ganger, og så snakket vi oppå den da. Men du fikk det for deg å gjøre noe med den. Hva var tanken? Fortell litt om det. Ja, nei, man går rundt på NRK, og så finnes det jo et orkester i kjelleren der, på en måte. Og det er jo helt vanvittig. Og det føles jo, når jeg da har etter hvert fått litt musikkbakgrunn og studert litt grann musikk, og hatt en drøm om å arrangere og være en slags studio. Drømmen min var jo å være i Beat for Beat-bandet ganske lenge. Ja, og da jeg også begynte å studere 1 år da, på musikkvitenskap, så skulle jeg lære å arrangere, og da fikk vi som lærer Eckhart Bauer, trompetist og arrangør som var kapellmester i Skal vi danse-bandet. Og jeg husker da han kom inn i rommet, jeg klarte ikke å si et ord, fordi hans jobb var den feteste jobben jeg kunne tenke meg da.
Og på den musikkvitenskap da, så var det jo også en sånn, hvis du fortsatte der og drev med satslære og sånn, så kunne du få skrive et arrangement som da ble fremført av Kringkastingsorkestret. Og så jobbet jeg da i NRK og tenkte at det hadde vært helt rått å prøve å skrive noe for Kringkastingsorkestret. Og det da å rearrangere da den kjenningen vi akkurat hørte til en større jingle som skal kunne på en måte stå for seg selv, men også ha noen små segmenter som man kan ta ut og loope og bruke som sånn underlag da. Vi snakket oppå. Og så hadde vi da et møte med John Fullman, tidligere orkestersjef i Kringkastingsorkestret. Møter må man ha i NRK, som du vet. Hvor vi da foreslo det her som en idé. Det var plutselig tid til det. Vi skulle være avlyftet en periode. Og da var han skeptisk, naturligvis. Men sa gå da, hvis jeg da fikk veiledning hos et sikkerhetsnett som var Petter Vinroth, en trombonist og arrangør i Kringkastingsorkestret. Så han da veiledet og hjalp meg da med å sluttstille da den P3 Morgen-jinglen da, som du sikter til, som da ble et lengre stykke basert på den snutten. Hvor lang tid brukte du på dette da? Det var vel, jeg satt konsentrert i 2 uker, og så var det tilbakemelding på 2-3 uker til, kanskje. Ja. Hva slags tilbakemelding var det? Gå og fiks det, det er litt tynt her. Ganske sånn konkret da. Altså sånn, dette har du ikke gjort før, så hvis du skriver det sånn, så blir det litt finere. Husk å ha med den buen der, og litt sånn teknisk, ja. Var det noe du hadde glemt? Noe helt sånn åpenbart? Ja, det var vel noe sånn hvor ta med harpe, for eksempel. Ja, ikke glem harpe. Ikke glem harpe, nei. Ja, så landet det til slutt da. Og da var det også en helt vill mestringsfølelse å få høre det. Er du klar for å høre det igjen? Jeg er ekstremt klar for å høre det igjen. Nå kan det hende du trenger bleia, vet du. Ja, for så nærme har du ikke vært. Ja, det er litt spennende der. Vi hører på den.
Det har du laget. Ja, det er sjukt, ass. Ja. Det kom en fysisk reaksjon. Jeg er mer nasal nå, det er snørr i nesen. Og det er litt, må kontrollere meg nå, fordi hvis ikke, tusen takk, herregud. Det er helt sinnssykt. Alle burde skrive et arrangement som Filharmonien spiller. Det anbefaler jeg. Hva er det som tar deg underveis her, egentlig? Når er det liksom blir for mye? Nei, det var en crescendo som vokste underveis. Det er jo, jeg vet ikke, jeg synes jo det er fint også. Det er jo helt drøyt å sitte så nærme, sånn som man gjør her. Du får det jo rett i fleisten, så vekker du på en måte også minner da, til Peter Morgen, som var en fin tid. Oi, det ble jeg også rørt av. Og så er det jo selvfølgelig noe sånn mestringsfølelse av det som, man blir litt sånn, stolt. Jeg synes jo, for du kommer jo også fra bandlivet. Ja. Synes ikke du også det er rart at det låter bra? Rart at det låter bra. Ja, men hvis du er på øveren liksom, med bandet, så er det alltid noe gærent. Altså, det er alltid et eller annet som låter litt dritt i rommet på en eller annen måte. Nei, du har litt mer røltete band. Ja, men det låter ferdig med en gang. For meg så er det helt sinnssykt, da. Ja. Og jeg har bare få opp de notene der, og så jeg vet ikke, dere har sikkert ikke øvd dritmye på det, liksom, men det satt sikkert vel så bra første gang. Men Katrine Vennes, du er dirigent. Kan du si noe om dette? Har han gjort en god jobb? Altså, vi koser oss, ikke sant? Vi koser oss når vi spiller jinglen din. Og dette her er en jingle sånn som en jingle skal være, og det svinger. Og så er det jo liksom det der lille tekniske tingen der hvis du tar en bitte liten del, 3 toner, en basslinje, så S, F, G, er det ikke det? S, F, G. Det er det består av. Og hva kan du gjøre ut av det? Og da, vet du hva, min kjære venn, da er du jo liksom i tradisjon helt tilbake til barokken, ikke sant? Med Bach og Händel og alle de som skriver variasjonssatser. Hva kan du gjøre ut av 3 toner? Og da må man jo gjøre det tidsriktig, så her er det jo en jingle, her er det jo plass til å prate oppå, det er mulighet til å kunne gjøre en god entré i musikken, så jeg synes at du liksom har truffet alle disse deilige karamellene nå. Så jeg synes det var veldig gøy. Men hva med sånn rent teknisk? Er det noe å pirke i her? Eller er det perfekt? Nei, men jeg er veldig glad du fikk det rådet med den harpa. Ja, ikke sant? Harpen med seg. Og du hørte at hun fikk jo en solo i mange takter med gliss opp og ned. Og det var vi fornøyd med, ikke sant? Ja. Men noe som jeg slo meg når jeg hørte dette her, hvor ofte er det egentlig dere får sjans til å spille noe dere ikke har spilt før? Ja, altså, både orkester og jeg treffer jo på ny musikk hele tiden, men da er det jo ofte mer klassisk kunstmusikk da, i stor grad. Som dette ikke er? Som man aldri har spilt før, for det har kanskje aldri blitt oppført før, ikke sant? Men et trommesett, er det litt uvanlig å ha her? Et sånn klassisk rocketrommesett som jeg så var borti her. Ja, det kommer jo litt an på hva slags type konsert man spiller med. Men i en standard klassisk konsert, og i det klassiske konsertrepertoaret, så har du ingen vanlig plass. Men spiller man kanskje litt bredere repertoar, om det er crossover eller populærmusikk, og i det landskapet, så hender det derfor forviller seg inn et lite trommesett. Hadde Bach levd i dag, så hadde han hatt med et lite trommesett på siden der. Ikke sant? Ja. Hvorfor valgte du å ha med trommesett i dette? Nei, det skulle jo låte litt pop da. Det skulle jo på en måte ikke være for vekk fra P3-soundet, som det jo litt er, men at det er trygt og godt gjennom hele. Jeg vet ikke, det var sikkert ikke så bevisst, Kristoffer, jeg satt med det der, ja. Men også var det du fikk øynene opp for klassisk, du da? Når jeg fikk øynene opp for klassisk? Ja, jeg skjønte jo at far din spilte noe greier som du likte, men så var det tydeligvis Oral B en periode da, og da lå det litt brakk noen år, eller? Det klassiske? Ja, eller har det vært det hele tiden? Nei, altså det har alltid vært mye musikk sånn i hjemmet. Og så har fatteren, som er musikklærer da, og vært opptatt av at man skal høre på den musikken man liker. Men når jeg kommer hjem, altså i barndomshjemmet, det første som møter deg i døra da, er et stort svart-hvitt bilde av samtidskomponisten Penderecki. Som har veldig sånn, han ble vel omtalt som den levende Beethoven. Nå døde han riktig nok i fjor, så det er den andre døde Beethoven.
Så han har på en måte også vært der som en sånn skikkelse hjemme man måtte forholde seg til. Og pappa har spilt mye sånn da jeg kanskje oppdaget liksom tone eller musikk selv, var gjennom at jeg selv hørte på, da jeg ble bedre på gitar, en del sånn prog-rock og sånne type ting. Dream Theater og Frank Zappa for så vidt, som har en del sånne elementer som kan høres klassisk ut tidvis da. Og så husker jeg det var en gang fatteren da spilte Stravinsky sitt Vårofre, som jeg vet har vært gjennom i den podcasten her før. Og da kjente jeg at det jeg hørte i prog-rocken, som var avanserte rytmer og litt sånn sære akkorder, litt sånn overraskende hele veien da, at det kicket jeg fikk av å høre på den rocken, fikk jeg også av Stravinsky og det Vårofre da, som fatteren hamret løs ganske hardt i stua der. Så det var kanskje der liksom skikkelig fikk øynene opp for klassisk musikk. Og videre sånn i voksen alder nå, så det sånn, jeg liker ofte å sette på klassisk musikk hvis jeg er i en by, og den byen har en sånn slags musikalsk signatur ved seg, eller hører på gammel klassisk musikk som hører til den byen da. For eksempel i Roma, som jeg har vært en del de siste årene fordi kjæresten min jobber der, og har gått når du går rundt og ser på liksom fine bygninger og hører på gregoriansk sang eller Palestrina, altså sånn ren kirkemusikk, Kyrie eleison, liksom. Du lager en sånn soundtrack til din egen film, liksom? Ja, lite grann. Ja. At du lever deg liksom litt inn i byen du er i da, og kjenner litt på det der. Og en dag hvor i Frankrike for eksempel, var på en litt lengre biltur, kjørte langs Loire-dalen, kjent sånn vinedistrikt, også det stedet hvor det flest slott samlet på et sted. Og der å sette på litt sånn Jean-Baptiste Lully, som sånn hoffkomponist back in the days liksom, og føler virkelig at du sånn adel på savannen der, også gøy. Men hvordan vet du at han du skal, altså, har du den peilingen på forhånd? Ja, delvis. Eller driver du og googler og holder på for å finne ut noe? Ja, begge deler da. Googler også, men ja, jeg gikk jo på musikklinja på videregående, og der får du en halvbred innføring, og så sitter det igjen noe derfra. Men litt, gjerne litt googling også. Men bruker du, altså, er du flink til å høre på klassisk musikk utenom også? Annet enn soundtrack-bruk? At du setter deg ned i sofaen hjemme og bare, nå skal det lyttes? Nei, det sjeldnere av det, ass. Og jeg gjorde det nå litt opp mot den podcasten her, bare liksom finne hvor den klassiske musikken som jeg har hørt på, hva det? Og kjente jeg var liksom bare angret litt på at jeg har brukt så lite tid på det, og de siste årene har jeg sittet i et radiostudio 4 timer hver dag, og på en måte blitt hamret med popmusikk da. Så det har jo da vært den musikken som også har vært med mest de siste årene. Men så sjeldnere at jeg sitter og gjør det. Hva med å gå på konserter og sånn? Er du flink? Ja, helt ok. Ja, jo, men sånn, jeg elsker å være på konserter og se orkester spille og sånn. Ikke like ofte som jeg på populære konserter, men jeg vel innom Filharmonien en eller 2 ganger i året. Ja, vel, ja. Hvis du kunne valgt deg ett sete her, og så bytte plass, du får samtidig talentet til den som sitter i setet. Hvor kunne vi forventet å se Markus Neby? Nei, som den på en måte med de narsissistiske trekkene jeg har, så har jeg enten vært dirigent eller førstefiolinist da. Ja, du vil sitte forrest liksom? Ja, jeg skal skinne, ja. Noe som jeg synes så gøy, for du 29, ikke sant? Ja. Og jeg da 50, så det liksom generasjonen under meg. Ja. Jeg opplever dere som mer tolerante enn det min generasjon var. Til ulike uttrykk og sånt? Ja, du godtar mye mer. Altså, når jeg vokste opp, så var det sånn, du måtte velge liksom. Er det gitar, eller er det synt? Ja. Så jeg måtte høre på Depeche Mode i skjul. Det kunne ikke komme ut på en måte. Men kanskje det fordi også liksom, sjanger i dag flyter litt mer sånn inn hverandre. En artist kan lage en rockelåt, og så plutselig er det en rappelåt på spor 3, liksom. Ja. Mens det var litt sånn tydeligere. Vi er et rockeband, vi er et elektroband. Jeg vet ikke. Nei, jeg vet ikke heller. Jeg er liksom misunnelig på dere hvor det er litt mer åpent. For jeg husker da når jeg tenkte dette nå, for jeg hadde jo da hørt jeg vet ikke hvor jeg hadde hørt det. Jeg tror jeg hadde hørt det på radioen faktisk. Ja. Så hadde jeg jo da hørt Carmina Burana. Ja.
og så til og med jeg måtte ringe til NRK og spørre hva dette for Du ringte? Jeg tror jeg gjorde det. Ja. Fikk beskjed av Karl Orff, kan du skrive ned. Hvor gammel var du da? Hæ? Hvor gammel var du da? Ja, dette jo på 90-tallet en gang. Ja, ikke sant, ikke sant. Så si det 94 eller sånn, det 24 liksom. Ja. Dette nei i min vennekrets. Dette no-no-musikk. Det ikke greit å høre på? Nei, altså det var ikke innenfor på en måte, men dette skal jeg gå for, dette skal jeg ha. Jeg vil høre det, og jeg vil ha mer i samme sjanger som dette. Ja, men du var et beinhardt miljø, vet du. Det knallharde med miljøet rundt Vassfjord. Ja, men du husker jeg ble tipset om en butikk som var liksom spesialister på klassisk. Gikk inn der og sa, jeg liker dette, har du mer i samme sjanger? Og så ble jeg plagd i butikken i sånn halvtimes tid, og fikk ikke lov til å kjøpe en CD etterpå. Ja, det var litt sånn, frontene var fremdeles litt oppe da. Tydeligvis ikke bare i mitt miljø, men også i det miljøet. Jeg tror jeg hadde veldig uflaks, altså. Men derfor det litt sånn godt for meg nå, under en pandemi, som en slags sånn hevn overfor de i den platebutikken som ikke ville selge meg en eneste CD. At jeg nå skal få høre litt Carmina Burana av Karl Orff. Sammen, altså det ingen som får lov til å se noen ting omtrent i hele Norge, men jeg sitter 1,5 meter unna. Ja, deilig. Ja, det herlig, ass. Altså så skummelt på en eller annen måte. Ja. Men veldig sånn der, jeg vet ikke, det ligger sånn veldig okkult i bånden der. Ja, du vil ikke gå alene. Du synes det hyggelig at det mennesker der. Ja, jeg vil ikke ha den som en sånn soundtrack på øret ned en mørk gate i by jeg ikke kjenner. Men Katrine, jeg trodde det skulle bli tynt, fordi det mangler et kjempesvært kor her. Men det føltes massivt ennå, altså. Altså det klart, med Oslo-Filharmonien så kommer du ganske langt. Altså. Det sant. Ja. Men du enig? Litt sånn kult vibb på den måten? Ja, jeg helt enig, og jeg skjønner godt at du elsker det. Hvor mange mennesker vi mangler for å få den komplette opplevelsen? Nei, altså hvis du tenker på koret, vi skulle jo kanskje hatt filharmonisk kor her da. Og man kan jo ha forskjellige størrelser på korene, men la oss si 80 mennesker da, kunne vi hatt oppå der, for eksempel. Du burde øvd inn et lite med vi som var her nå. Ja. Publikum, ja. Jeg skal hatt en audition på de som kommer hit. Ja. Forresten, dere må lære dere. Men hvor mye mangler vi i orkestret for å ha et fullt orkester også? Nei, vi har fullt orkester, men vi har litt færre strykere. Og vi sitter jo nå 4 foran vanligvis, så sitter vi jo 8 foran. Så vi er jo nødt til å ha ganske stor pandemisk avstand da. Så derfor er vi nødt til å dra litt ned på det. Vi må snakke litt om ditt liv også, altså, som dirigent, for det litt sånn mystisk for meg. Jeg skjønner ikke hvordan man blir det. Hvordan det man blir dirigent? Ja, det lurte jeg også på. Men i bånd så ligger det jo som regel en lang musikkutdanning, og ja, ikke sant? Et liv med musikk og øving, og en ungdom med øving, og at du er så heldig da å klare å komme inn på en musikkhøyskole. Så for min del så tok jeg da en instrumentalutdanning først, og så en dirigentutdanning på toppen av det. Så det er jo en egen spesialisert utdanning for akkurat det da. Hvor mye studerte du instrumentet? Nei, jeg gikk vel 4 år først, og så 4 år dirigering etterpå da. Så du helt rå på det instrumentet du spiller også? Altså det som så trist jo at man på et eller annet tidspunkt må velge da. Og jeg valgte å bli dirigent, og
jeg spiller saksofon, og det jo veldig muskulært for en blåser, ikke sant? Så jeg hadde saksofonen oppe for et par dager siden, og du kjenner liksom når munnvikene bare begynner å dirre og ufrivillig trekker seg nedover. Og man føler seg helt handicappet, for man får ikke spilt sånn som de andre gjør da. Så, men det ligger der, og det der med å musisere med andre jo et viktig fundament, ikke sant? Det er gøy akkurat der, fordi det så mange som sier sånn og jeg så bitter for at jeg ikke lærte meg et instrument da jeg var ung. Men så det så mange som lærte seg instrumenter da de var unge som ikke spiller når de voksne. Ja. At de har grunn til å være bittere fortsatt, på en måte. Ja. Men hvorfor droppet du saksofonen? Og valgte dette? Ja, for jeg jo klassisk saksofonist. Ungt instrument som ble oppfunnet, ikke sant? Og har ikke noen rettmessig plass i symfoniorkestret. Sånn at nesten all musikk som skrevet for symfoniorkester uten saksofon. Det finnes faktisk ikke fast jobb. Altså det ikke musikk for saksofon? Jo, men ikke i symfoniorkestret. Det finnes noen verker, ikke sant, som man vet, nå skal de spille bolero, håper de ringer meg, så ringer de noen andre. Nå skal de spille Larsiensuiten, håper de ringer meg, så ringer de noen andre. Og nå skal de ha Glasgow solister, nei, det ringer de i hvert fall ikke meg på, det gjorde de heller ikke. Og hva gjør man da? For man har i hvert fall jeg har så fryktelig lyst til å komme nær den musikken, komme nær det fantastiske orkestret som jeg satt og så på musikhøgskolen. Satt bakerst i salen, så de øvde. Hvordan skal jeg komme meg inn? Så ja, og da var det å søke studiet da, så jeg kunne få stå her. Det mange? Det kamp på beina for å bli dirigent? Det vanskelig? Ja, da jeg begynte å studere var vi 2 som begynte det året. Og året før var det ingen, og så kom det 1. Så men nå det veldig sterk satsning på dirigenter i Norge. Så nå kommer det også flere steder. Man kan studere i Stavanger, og man kan studere i Oslo. Så nå det et sånn oppsving blant dirigenter. Men det klart det et tøft yrke, og det krever mot og kraft og dedikasjon for det. Får man jobb? Altså, det trygt? Blir man ansatt et sted, eller det som en nomade som bare flytter rundt der hvor konsertene Ja, det som en nomade, helt riktig. Både dirigenter og mange frilansmusikere, vi lever etter uker. Vi sier, jeg har en uke i Stavanger. Det betyr at jeg skal dirigere orkester i Stavanger i 1 uke. Så den jobben ferdig. Og så reiser man kanskje til Stockholm, eller så reiser man til København, og så flytter man seg sånn uke etter uke. Og man sjefsdirigent, så har man mange uker i samme orkester. Det noen som blir fastansatt og blir på et sted? Ja, men man aldri bare på det stedet. Klaus Mekle, som her liksom sine uker. Ja. Og så det gjestedirigenter i tillegg. Da kommer jeg, eller andre. Men det, sånn som i fotball, et slags overgangsmarked? Når en flytter seg, så dirigent, så kan man liksom stjele den plassen? Det litt sånn, for å få fast jobb i et godt symfoniorkester, så det litt sånn. Ja, altså blant de som sitter der ute? Ja, sånn. Ikke sant? Nå alle vet nå kommer det en trombonejobb, for eksempel, ikke sant? Og da ryktes det, og så begynner alle å øve, så ikke sant? Det litt sånn, Audun? Det litt sånn. Ja. Jeg har vært innbytter i mange år. Hvordan da? Sitter på sidelinjen her, liksom? Altså, man starter jo kanskje som student, da. Så går man her på konserter, og så får man en fryktelig respekt for de som sitter og gjør sånn som man drømmer om. Så kanskje man får jobb et annet sted, som man kanskje ser på, i hvert fall har jeg sett på som et litt sånn, nå jeg aspirantkorpset. Ja, så det Adecco-ligaen, liksom, ja. Du spiller litt sånn, ja. Og så, men så har det da ordnet seg veldig fint for min del, jeg har kommet inn i hovedkorpset. Ja, fordi hvordan foregår det i praksis? Det ryktebørsen, siden nå mangler det en? Hvordan det? Hva skjer? Altså det klart at som student altså får du utvikler nok en slags spesiell evne til å vite akkurat når den og den personen skal pensjonere seg. Ja, så det sånne rykter som går, liksom? Ja, og men så liksom, man føler seg kanskje litt som en gribb, da man må liksom, det nytter ikke å bare øve uka før. Man må på en måte forberede seg, eller kanskje litt lenger det, både i hodet og rent sånn spillemessig. Da. Så når det en som nærmer seg pensjonsalder, det 1 år unna, så det mange som på tilsvarende instrument som begynner å bråøve litt, for de vet at snart... Ja, absolutt. Og så tror jeg det veldig innbringende for de lærerne rundt omkring. Ja. For at det liksom, kan jeg få en time med deg, sånn at jeg kan lære meg å spille. Du har nøkkelen til alt. Vær så god, ta pengene mine. Men hvordan foregår det sånn som i forhold til bandlivet? For der det bare sånn word of mouth. Når det en som mangler, slutter et band, så må de andre bandene gå rundt og spørre og stjele fra de andre bandene.
det litt sånn her også? Hvis du forsvinner nå, så kommer noen herfra til å gå og spørre og grave hos de andre symfoniorkestrene? Ikke helt på samme måten. Nei. Det finnes en slags formalitet her som at alle må gjennom det samme nåløyet, hvilket er et prøvespill. Som et litt sånt lokalt mesterskap i utsiling. Å, fy faen. Det høres helt jævlig ut. Og det er jo det er ikke noe sånn som jeg ønsker å gjøre hver dag. Det er ikke noe spesielt behagelig. Så du kan male et slags bilde da, at du har, si at det kommer inn 100 søknader da. Og så begynner man å sile, og så kanskje man inviterer 50, og så kommer det 30 på dagen. Og så er det liksom 3 runder, og så blir det færre og færre og færre, og så kanskje det er en 4. orkesterrunde, og så skal man ha et prøveår, og så får man jobben. Var det sånn for deg? Ja. Ja. Og så sitter man der og klyper seg armen og liksom tror fortsatt ikke på det, og så tenker man litt sånn, ja, hva nå? Liksom, hva er neste hjørne? Skal jeg sitte her og slappe av, liksom? Går det an? Ja, hvor lenge er du ansatt nå? Nå har jeg vært her i 4 år, hvis ikke tar helt feil. 4 eller 5. Og fortsatt aspirant? Fortsatt, ja, altså nei, det her er hovedkorpset. Ok. Ja, nå har jeg kommet inn i hovedkorpset. Ja, ok. Selv om jeg kan føle meg som aspirant. Da. Ja. Men hvordan er stemninga eller kjenner du til de du konkurrerer mot da? Når det er oppspill og sånn? Ja, det blir jo litt sånn derre jeg vet ikke, skal vi kanskje sammenligne det med liksom i forkant av en sånn boksematch? Ja, At man liksom går litt og ser på hverandre, og så er det noen som har sånn taktikker, noen som sitter i et hjørne og liksom har hodetelefoner på seg og bare lukker seg helt. Mens andre liksom går rundt og liksom, ja, hvor har du jobbet i det siste? Og liksom sånn, bare for litt sånn psykisk spill da. Ja, knurre litt? Hva sa du? Knurre litt? Ja, knurre litt, ja. Men hva med forhold til de andre orkestrene rundt i landet? Er det litt knuffing? Altså... Det kan fort bli litt sånn der... Jeg føler at det kanskje er sånn der mest... kanskje mellom Oslo og Bergen så er det litt sånn... Oslo og Bergen, ja. Oslo og Bergen, det er litt sånn... Men jeg føler at vi er liksom... Oslo er verdens beste orkester i Oslo Konserthus. Ja, ikke så for det er hjemmebane. Ja, det synes jeg at vi kan tørre å påstå. For jeg hadde på den ene podcasten snakket med en fyr som hadde sunget i Nidaros guttekor. Ja. Og det visste jeg, og det var det full crash, altså med Sølvguttene. Så de satt sånn, når de så Sølvguttene på TV på jul, så satt de sånn, nå jævla Sølvguttene. Det var sånn, og så et år så fikk de julekonserten, og da var det sånn, ja, nå tok vi tok dem, og så mistet det igjen. Så det var full sånn band, fotballklinsj liksom. Man beef, rett og slett. Ja. Men er det grei stemning med Kringkastingsorkestret, der hvor jeg kommer fra, eller er det, hvordan er stemningen der? Bare hyggelig. Men arbeidsdagen din, Katrine, hvordan ser den ut? Hva er liksom en arbeidsdag for en dirigent? De fleste, det er de hvor jeg sitter bak et skrivebord og studerer partitur og lærer meg det jeg skal gjøre. Og så er det jo de dagene hvor jeg er ute og dirigerer, sånn som nå, og da er det ofte en kombinasjon mellom å studere kanskje på morgenen, og så går jeg og dirigerer, og så studerer jeg kanskje litt på kvelden. For da er det jo, ikke sant? Man lever jo disse ukene, så jeg har jo neste uke å forberede, samtidig som jeg gjerne holder på med den uka jeg er inne i. Så det er veldig mye tid med skrivebordet, og den korteste tiden er jo konserten. Og så er det litt mer på prøve, og så er det veldig mye med døde komponister. Egentlig. Men hva er det du gjør ved dette skrivebordet? Altså, hva tenker du gjennom det du skal, eller hva er det du gjør der? Liksom? Ja, nei, jeg må jo lære meg partitur, akkurat som en regissør lærer seg et teaterstykke, da. Ikke sant? En ting er at du må jo vite hva all teksten er, du må ha gjort en analyse, du må ha et perspektiv på det. En regissør vil kanskje tenke, hvilket lys skal vi ha, i hvilken setting skal vi ha dette skuespillet i. Og for en dirigent handler det jo også om å vite hvilken kontekst vi er i, hvilken stil man skal legge seg på, og lage en interpretasjon som man kan møte orkestret med. Og så møter man jo med orkestret, og så blir det jo en fusjon der og da, men man må jo komme med en versjon når man møter opp på den versjonen. Det er jo den som blir til da, i stillhet inni mitt hode. Men hvilket mål var det du hadde når du gikk inn i jingeren for eksempel til Markus her? Hva var liksom... Jeg ville at det skulle svinge da, først og fremst. Så da er jeg veldig glad for vi hadde Hemming på tromsett da. Det var kjempefint. Og så vil jeg jo at det skal være profilert, at det skal være det korte, skal være veldig kort. Og så gjelder det jo å balansere, så man hører de riktige stemmene på riktig tid. Så.
Du skulle tatt seg litt ut om liksom en regissør også sto foran og dirigerte skuespillerne. Snakk høyere! Ja, lavere. men ikke sant, dere kan sammenligne litt med fotballkamp. For Ja, du har jo en fotballkamp. fotballtrener som står der Ja. Fram, fram. Ja, så du litt sånn moralsk støtt der også? Jeg vet ikke om det er så mye moral, men man er i hvert fall med under framførelsen, da. Ja, Det er- Men det lurer jeg på, Ja, ja. på moralsk støtte. Hvis noen har opplevd et eller annet sånn på privaten som er litt vondt og vanskelig, er det din jobb å gå inn og trøste før? Nei, Nei? det er Nei, ikke men har det. dere folk som gjør det? Ja, jeg har folk som gjør det for meg. Ja, du har, ja, men du kunne jo Ja, hende du tar det. ikke medarbeidersamtale der? Nei, men altså... Nei, når jeg er på jobb, så er jo det musikalske som er mitt ansvar. Det er det. Men i mitt eget ensemble i Stockholm, for eksempel, hvor jeg kjenner musikerne godt, og vi har et lite ensemble, så er det klart at da har jeg alltid et øye på en større helhet enn jeg har når jeg reiser rundt og bare er 1 uke på hvert sted. Ja. I bandbussen så må det trøstes støtt og stadig hvis det har skjedd noe. Ja, du trøster. Ja, jeg føler jo det som er eldst, så jeg må jo trøste litt hvis det er noe. Ja, Spør om det går greit. Ja. Vi spiller i dag. Jeg vet du fikk baksmell på skatten, men vi kjører på. Ja, ja. Ja. Men før du går på, har du noen rutiner? Er det noen ting som må gjøres? For liksom, er du overtroisk på noe som helst? Jeg er ikke overtroisk, men jeg er litt fanatisk på hva jeg spiser. Sånn at gjerne smoothie, og i hvert fall banan. Hvorfor det? Hvorfor en banan? Spiser vi ikke alle bananer, da? Det er veldig høy banantetthet Hvorfor det? blant musikere. Hvorfor er du så glad i bananer? Nei, for det første så er det veldig lett å spise når du er nervøs. Så blir du mett av det, så får du sukker, du får energi av det. Du kan kjøre på det en stund. Og så er det også litt sånn angstdempende. Det er noen stoffer i bananen som kan være sånn angstdempende. Ja, er det det? Ja, jeg har hørt det. Ja. Det der er Det er helt overtroisk. fantastisk. Ja, men for det blodsukkeret det stiger jo, men så synker det jo, så det blir litt sånn slapp tredjesats. Ja, jeg vet det. Så man kan se hvis det er veldig mye bananfluer i et sånt område. Og det er sikkert et sånt symfoniorkester som er rett ved her. Det er nummeret før showtime her, liksom. Jeg har valgt da, noe jeg også. Jeg har valgt meg Arne Norheims monolitt. Jeg kan spare med mitt forhold til det. Har du noe forhold til Norheim? På musikkland så skrev jeg særemne om Arne Norheim sitt ekko-verk, som vi hadde som partitur hjemme. Og ja, jeg leste det før jeg kom hit i dag. Hvor gammel var du da? Nei, da var jeg 17-18 da, og var jo mye smartere da enn jeg er nå. Jeg skrev et særemne om Norheim. Ja, men man måtte skrive et særemne da, på videregående uansett, på musikkland der. For en gammel gutt. Ja, det var gammel, ja, men det var ord der jeg ikke forstod nå. Jeg har blitt dummere med åra. Det var vondt å se der. Men hadde du gode poenger når du leste det nå, følte du? Det var knallgod analyse. Ja, Da jeg klarte å finne at i det altså, som på en måte høres ut som mye støy og litt sånn skumle ulyder, klarte å finne en struktur da, argumenterte for at det var i sonatesatsform. Ja, jeg vet ikke om det var spot on, men den fikk jo knallgod karakter. Den. Altså, det var troverdighet i det, i hvert fall. Det var selvsikkerhet da. Men likte du det? Likte du Norheim? Nei, jeg gjorde ikke det. Nei, men det er også det, fordi han også blitt spilt mye sånn i barndommen, som jeg liksom assosierte, hva er egentlig der? Det var litt det jeg ville. Ja. Og på toalettet hjemme også, faktisk, så har, fordi onkelen min var faktisk venn med Arne Norheim, og når han ga gaver til onkelen min, så pakket han det inn i notepapir som han hadde skriblet på. Og det gavepapir går i søpla, men min litt nerdete far han gikk i søpla og plukket opp notepapiret til Arne Norheim, og har da hengt opp på toalettet innramma hjemme med Arne Norheims notestrek. Så jeg har jo sett på mye Arne Norheims notestrek mens jeg har jo urinert da, i løpet av mitt liv. Jeg skjønner. Ja, du skjønner. Ja. Ja da. Ja. Hva med deg, Katrine? Hva er ditt forhold til Norheim? Altså, jeg har et veldig så sterkt barndomsminne av Arne Norheim. Jeg husker første gang jeg hørte den musikken. Jeg vet ikke om jeg hadde hørt samtidsmusikk i det hele tatt. Jeg var liten. Og så faren min han gjorde en sånn ordentlig layup til deg. Nå skal du høre Arne Norheim, du skal få være lenge oppe, for det skal være Arne Norheim. Så han solgte dette her inn. Og det var altså Oslo-Filharmonien i Oslo konserthus. Og husker, jeg synes det var så spennende at jeg gjemte meg da, for jeg hadde dyne med meg, for det var sent, og jeg gjemte meg under dyna i sånn skrekkblandet fryn, for jeg synes det var så utrolig fint. Og det er virkelig et sånn innlegg i den der debatten å spille ny musikk for unge mennesker, for man har liksom ikke noe filter, man er
helt reseptiv. Man har ikke noen idé om at det må gå i dur, eller det må gå i moll. Man bare tar det inn, og det gikk rett inn. Og siden har jeg bare elsket estetikken, ikke sant? Så jeg synes det er veldig gøy å gjøre i dag. Så hvis man skal få folk til å like Arne Norheim, så er det å spille det for dem mens de er veldig, veldig små. Ja, man bør begynne i tid. Ja. Ja, for jeg husker jeg syntes det var så skummelt. Altså, jeg oppfattet det kun som skummelt, liksom. Det var deilig skummelt. Ja, men det var en sånn ubehag i det, fordi jeg forstod det liksom ikke. Jeg fikk ikke fatt i det. Så jeg gikk ut av med sånn, akkurat som jeg hadde drukket 90 kopper kaffe og fikk sånn kaffeshakes. Og litt uvel. Ja, i motsetning til Carmina Burana som du klarte å definere. Ja, for den i er så tydelig på en måte. Ikke sant. Og den ligger liksom i takt, og her det kommer noen... Det er noen som driver og knivstikker i mørket. Her og der, det kommer aldri når du forventer det. Ja, jeg skjønner. Og så får jeg veldig sånne der minner av... Jeg likte veldig godt å se på sånne gamle skrekkfilmer når jeg vokste opp. Ja. Hvor musikken bare lå på og illustrerte på en måte det som skjedde. Da kunne ofte komme... Hvis du bare hørte soundtracken da. Det skjedde et eller annet rart med TV når du bare hadde lyden. Ja. Og det kunne være litt sånn Norheimete, for plutselig så... Og da var det et eller annet som skjedde på TV-en da. Ja. Vi var de siste i landet som fikk farge-TV. Vi hadde en veldig gammel rørtave, hvor bildet gikk ganske ofte. Fordi dette var i 2002. ja. Men du, hvordan er det å dirigere Norheim kontra for eksempel Orff da? Ja, det er litt annerledes, fordi lydbildet er så tett, og det er så mange ting som skjer samtidig. Så når vi jobber med det, så handler det om å lytte veldig sånn intensjonalt for min del. Altså, jeg rette øret etter, nå vil jeg høre etter de ulike tingene for å kunne jobbe med forskjellige bestanddeler. Og så er det jo kanskje fordi det er såpass komplekst, så gir det i hvert fall en god stund mindre rom for å være fleksibel, men man må kanskje være mer tydelig da. Ja. Så det er ikke mer kreativitet i dirigenten i hans greier? Jo, men bare på en annen måte. Ja. Det er mer på hvordan, altså polishen, mer enn timingen. Altså, nei, det er vel kanskje det at når man jobber med ny musikk som er veldig kompleks, så skal man ha vært gjennom det i mange prosesser før man kjenner at den der kreativiteten virkelig forløses. Ja. Så det er egentlig bare om å gjøre å spille de moderne verkene mange nok ganger. Det er det der. Men du er mye redd? Hæ? Du går ut og er mye redd? Ja da, jeg går høye skuldre. Men jeg så jo... både på den generalprøven i sted, men også når på din låt og på introen her. Du er jo veldig inne i det. Det synes du er emosjonelt veldig til stede, ikke sant? Når du dirigerer, og på en måte velger en eller annen indre følelse som du er i da, mens du dirigerer. Ja, hvor går du her? Altså, hvor er hodet ditt her? For det skal du ikke, altså... Er du blid? Hvilke emosjoner er det som... Nei, dette er jo musikk som har mye rock'n'roll i seg. Det er veldig viktig med rytmikk. Det er viktig hvordan vi utformer liksom, tonene. Er de pregnante? Er de tette? Fra det til det virkelig drømmende og transparente. Så man gjør jo på en måte det musikken ber om til enhver tid. Men jeg synes her i denne åpningen, og jeg synes det er så gøy at du har valgt akkurat denne musikken, for jeg synes det er så fint. Og dette er virkelig orkesteret på sitt mest muskuløse. Vet du hvorfor det heter monolitt? Ja, det er fort gjort å tenke på Frognerparken da, egentlig, den der store monolitten i Frognerparken. Nei, altså... Egentlig så er monolitt er en stor stein, og for Norheim er det jo da snakk om granitt som er materialet. Og dette verket er jo utledet av et annet verk som heter magma, og man kan tenke seg da lava, eller når det er under jorden så er det mer grøt, mens dette verket som heter monolitt, det er stein. Vi skal høre på det. Så tror jeg vi skal over i en litt annet landskap enn der vi har vært til i dag. En annen jingle? Ja, jeg tror det er bare å holde seg fast i setet. Norheims monolitt.
Brutalt. Hva sånn da? Det er brutalt. Det er veldig brutalt, ja. Hvor var du i huet når du hørte på det? Nei, men jeg så på meg noen maskiner som kom opp av jorda og gjorde noe ubehagelige greier. Det var det bildet jeg fikk. Og jeg synes også det var sånn, når man satt så nærmende og i rommet, nesten lettere å ref det ukjente og skumle da, når man liksom kunne plassere litt hvor det kom fra. Ja. At nesten fikk litt mer tak i melodier og Ja, jeg er helt enig. sånn også. Ja. Jeg er helt enig. Ja. Også så høyt. Sinnssykt høyt. Det var høyt, ja. Volum, ja. Ja. Volum var helt sjukt. Burde kanskje ikke sitte så nærme. Men var du en liten tur på havet her, eller? For det var jeg faktisk. Var du på havet? Nei. Ja, rett før den siste biten der. Det var litt sånn rolig nedpå der, så var det litt sånn havete. Var det sjøsyk, eller var det... Nei, men det var litt sånn skummelt. Det var et skummelt skip på vei inn med noen dårlige hensikter. Uff da. Nei, jeg var på land, altså. Men det var kanskje noe med den magmaen og den steinen jeg så for meg formet seg til noen ubehagelige maskiner eller noe. Ja. Du koste deg også? Jeg koste meg veldig, altså. Ja, Det var jeg gøy. Jeg ville høre Da Capo. Men det er liksom, føltes nesten som en påkjenning også. Fordi det er så drøyt, liksom. At det er ikke plass til noe annet enn den lyden i huet, hvis du skjønner hva jeg mener. Altså, det er så vidt hodet rekker å assosiere, for det er bare Ja, du vil ikke hakke løk til det her på en måte? Ja. Nei, shit. Men du sliter nedover, eller? Ja. Jeg så det blikkene til alle når det var ferdig. Det var så... Alle som de måtte fordøye om hva som akkurat hadde skjedd. Ja, var det ferdig? Ja. Vi må snakke litt med mannen bak her. Tom Wiskeren. Paukemannen. Da er vi til pauke... Ja, så må du lade opp paukespørsmålene dine. Ja, det er rått. Ut i pensjon om et par år. Par år. Snaue 2 år. Nettopp. Ja. Så det betyr, som vi snakket om i sted her, at det kanskje nå er det et par folk som driver og øver hardt. Ja, nå må folk begynne å øve hardt. Ja. Ja. Har du en idé om hvem som kan bli din arvtaker når Nei, tiden det kommer? legger jeg meg ikke borti. Nei. Det får folk her bestemme. Men det er ikke sånn at det kommer noen telefoner til deg på natta? Tom, Nei, har du da. noen tips? Det vet du ikke. Nei. Nei, det kan være. Du, dette er ikke frekt ment, men jeg bare lurer. Pauker, eller paukist, er det det heter? Paukist? Paukist, ja. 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 Er det noe man velger, eller er det noe man bare blir? Altså litt som bassist i band, at det på en Ja, måte... altså, det utkrystalliserte seg når jeg gikk på Musikkhøgskolen. Ja. Så måtte man jo ta alt sammen. Både av marimbar, vibb, trommer, alt mulig av slagverk egentlig. Og så blir det en viss interesse for det. Men det begynte jo lenge før dette her da, egentlig. Det gjorde det. Så det var i forbindelse med som prog-rock-band som het Emerson, Lake and Palmer. Og da hadde de en fantastisk trommis som også hadde 2 pauker som jeg ble helt satt ut av. Så han spilte fort og virtuos. Det var sikkert ikke så veldig vakkert og så veldig stilrent, men det var det som satte meg på sporet. Og så spilte jeg i Sem og Tønsberg ungdomsorkester. Og det var også fryktelig moro. Altså man kan være liksom virtuos på Ja, pauke også, ja. Absolutt. Er det liksom... Nordheim-stykket her, det er jo veldig virtuost. Altså, det spenner jo over, og det er jo 1,5 meter, ikke sant, som du er nødt til å på en måte beherske. Ja, er det da liksom teknikk med fotarbeid som du må... Ikke her sånn, her Nei. er det litt sånn såkalt fixed pitch. Så her er det 5 toner som går igjen hele veien, bortsett fra et lite unntak. Men ofte så er det, og da går hardt for seg. Hva er det som er et sånt drømmestykke som kan bli satt opp for en mann på pauker? Vet du at nå skal jeg få lov til å skinne? Mahler, Stravinsky, Våroffer ble nevnt her i stad. Veldig virtuost, 2 paukister. Men det som er mest morsomt å spille egentlig, når du trekker litt på årene, det er å skru tida litt tilbake og så tenke Mozart og Beethoven og sånne ting. Og regndyrke på en måte klang og intonasjon og sånne ting. Jeg er så gira på å snakke om stasjet ditt der oppe. Hva er det du spiller på? Jeg spiller på noe som heter ringerpauker. De har et spesielt pedalsystem som er standard rundt omkring i hele verden egentlig. Det er det de bruker mest. Og du forandrer jo toner. Du har cirka en kvint på hver pauke. Og så har du en finstemmer ved siden av her sånn, hvis ikke alt går så bra med føttene.
Men hva kalte du disse her, sa du? Ringer. Men det er liksom, Det er fabrikatet. det er fabrikatet, Det er ja. fabrikatet, ja. Ok. Er du øverst på rangstigen hva angår pauker nå, eller finnes det et sånn Stradivarius-nivå over? Ja, dette her er vel for mange, så er vel dette her Stradivarius. Ja. Ja, det er vel det. Hvor er det man begynner i paukeland før man ender opp der? Ja, det kommer an på hvor du er hen. Hvis du er i England, så begynner du gjerne på premierpauker, og i USA så begynte de med Ludwig-pauker, tilsvarende som de lagde trommesett, og det er disse her forhold. Altså Ringer lager jo bare pauker, men Premiere og Ludwig de lagde alt mulig av slagverk. Trommesett og sånn, først og fremst. Hva koster en pauke? Ja, dette settet her ligger vel på en rundt 650 000, tenker jeg. 650 000, Ja. ja. Så du skal ha lyst til å spille det hvis du velger å gå for det. Ja. Absolutt. Har du øvingspauker hjemme? Nei, jeg hadde 2 pauker som jeg har demontert nå, og det var gamle pauker fra rundt 1820. Med sånn stemmeanordning hvor du, akkurat som du kjører bil, vri på rattet, så forandrer du stemme. Så det var mer en sånn kuriositet, egentlig. Men altså øving, for det ble jeg sånn interessert i, for det må være liksom vrient. Altså det er så himla dyrt. Ja da, altså nei. Det blir mye tørrtrening. Jeg sitter hjemme med en sånn liten pad, som det heter, sånn liten tromme uten lyd, og trener mye teknikk, fysikk, sånne ting. Og så kommer jeg inn her, vanlig dag på jobben, og starter med en 5-10 minutter oppvarming på podiet, og så går jeg inn på rommet. Litt oppvarming der, en kopp kaffe, litt prat med kolleger, så er du i gang. Må disse pakkes ned i noe når du er ferdig? Har de et etui? Nei, de går rett inn på øvingsrommet. Du legger på deksel for å bevare skinnene, for de er rimelig kostbare. Ja, hva er det med de? Hvorfor er de så dyre? Det er kalveskinn, naturskinn, ja. Så vi opererer både med kalv, og vi opererer med geiteskinn. Og det er ganske dyre ting, så det må legges et deksel på. Ja, hva gjør man hvis man er på turné med pauker da? Hva gjør man da? Du har jo med dette her sånn, men Du reiser med det? Ja. Men hvis du ryker et skinn, så er du nødt til all høy hals, så må du legge på et nytt et. Og det tar rundt 24 timer å legge på disse her, så da legger du på et plastikk. Hvorfor tar det 24 timer å legge på et? For det må tørke. Du legger i vann først. Fordi det er hud? Ja. Har det vært vurdert andre dyr? Altså, jeg hadde en kompis av meg i Bergen, han hadde en amerikaner, han prøvde med kenguru. Du tuller med meg. Nei, han hadde kenguruskinn. Pungen da, eller? Veldig vanskelig. Jeg vet ikke om det var pungen. Jeg vet ikke det. Nei, men det røyk. Det var veldig tynt og veldig sprettent, naturlig nok, men det røyk. Hvem er det som lager dette? Er det norskprodusert? Dette her, altså disse kalveskinnene her, de kommer fra Irland. Rett og slett, det er en som har mer eller mindre monopol på disse tingene her. For en luring. Så, ja, han er en smarting. Han er en smarting. Hva er liksom utfordringene sånn helsemessig etter et langt liv bak pauker? Hvor er det man kjenner det? Ja, du kjenner altså, det er jo fysisk ganske hardt, mye av dette greiene her sånn, så det setter seg litt i skuldre og armer og sånn etter et langt liv. Nå har jeg jo snart holdt på med i 40 år med dette her sånn, så da lærer du deg, når du lærer repertoaret og kjenner etter hvert, så vet du hvor du kan slappe av litt og sette inn støtta der hvor du må gjøre det. Men du lærer å rasjonalisere og økonomisere litt. Jeg må jo si som litt sånn trommeglad type, at jeg synes det er litt tøft at du har dem flatt, at du ikke kjører den vinkla stilen. Men mange gjør det. De tilter altså slagsiden mot deg. Sånn at, men jeg liker å ha det helt flatt. Og det er litt fordi at jeg står og spiller også. Noe de færreste egentlig gjør, men jeg liker å ha det overblikket. Er det noe du vil spørre Tom om? Ja, det er bare egentlig siden de er så stasjonære, og du ikke har det hjemme, og du skal snart slutte. Altså, hvordan blir det å slutte med et instrument du ikke kan fortsette med? Ikke? Ja, det er veldig rart. Ja, det er rart, ja. Ja, det er nok veldig rart. Altså, jeg tror at i skrivende stund tror jeg det skal gå bra, men det er klart at abstinensen den melder seg sikkert. Ja, shit. Burde være en sånn paukepsykolog. Ja, begynne i et lokalt korps, eller... Ja, ikke sant. Det kan du da gjøre også. Ja. Er det noe som du greier når man slutter i Filharmonien? Får man noe? Er det en sånn standardopplegg at det er et eller annet? Mer enn en kake? Ja, får vel en blomst og litt sånt vel, og så litt, nei, jeg vet ikke, en flaske vin og sånt. Jeg har aldri sluttet før, så jeg vet ikke. Men det burde være at man fikk lov til å velge, vet du, en kveld, nå skal jeg bestemme. Ja, altså, det er en sånn våt drøm da, om
om å på en måte gjøre noe som egentlig ikke går utover repertoaret, men som veldig på kant. Og når du da går av scenen, så du ferdig. Men det litt sånn, jeg vet ikke. Det nok mange som har gjort det, kanskje. Jeg vet ikke. Gjøre noe som litt gærent. Nei, det skjønner jeg ikke. Nå skal du sette fyr på paukene, sånn Jerry Lewis-style, liksom. Men overdrive litt, kanskje, en solopassasje, eller sånne ting som dette Noe som strengt talt ikke helt... Men som ikke går utover det. Jeg sier ja. Det må annonseres, det. Jeg har lyst til å komme på paukesolo. Altså, er det liksom noen sånne der paukevirtuoser som man ser opp til? Man har gode lærere, da. Ja, okay, men det ikke liksom en sånn internasjonal Nei, altså... Tom er du den. som det. Det finnes de som reiser, eller et fåtall som reiser rundt og titulerer seg som solister på pauker og sånn, men dette her først og fremst et orkesterinstrument. Og ferdig med det. Altså det viser seg på den sololitteraturen som finnes, så det veldig lite som godt. Det mye fortendeler og mye virtuost, men null innhold. Okay. Ja, det rett og slett. Ja. Du skjønner hvorfor det så koselig å ha den podcasten, ikke sant? Det helt rått, Ja, men du kan bare spørre og grave om akkurat det du har lyst til. Du kan komme inn med det og være den, altså du spør om, jeg kan bare kose meg. Ja, jeg veldig fornøyd. Hvor lenge skal vi holde på? Vi kan holde på en stund. Ja, men jeg skal benytte anledningen mer. Mutteren har blitt 75. Ja, og jeg har som en gode sønn. Neida, men vi må jo, altså beste gaven jeg kan gi nå å gjøre noe sammen. Og hun har lyst til å gå og se noe i Filharmonien, så tenkte jeg skulle rive i. Altså bare meg og mutteren. Ja. Har du en god anbefaling som jeg kan... Til deg og moren din? Ja, jeg skal ringe det med en gang jeg ferdig her, fortelle hvordan det har gått, og så skal jeg si at vi skal gå og se på noe. Men hva liker hun liksom gammel musikk, eller liker hun å høre noe som hun aldri har hørt før, eller har hun noe sånt? Altså, mutteren Beethoven, det det jeg vet. Beethoven? Ja. Men da burde dere faktisk gå på Beethovens 5. da. Den jo så berømt at den blir jo nesten aldri spilt, for den for kjent. Så når den vel kommer, så gjelder det jo faktisk å være der. Og på den samme konserten så spilles... Altså, det jo Herbert Blomstedt som dirigerer. Burde det si meg noe? Han jo en legende. Han en legende, og han svensk, men han jo kjent i hele verden, og han kommer hit og skal dirigere Beethovens 5. Og da har han også med seg Stenhammars Serenade, også den svenske komponisten Stenhammar, og det bare helt fantastisk orkestermusikk også. Skal man høre ett svensk orkesterverk, så det Stenhammars Serenade. Og det også litt riktig å gjøre det dette året, for den Stenhammar fyller 150 år. Men det kuleste jo faktisk å få sett Herbert Blomstedt dirigere. Han jo evig ung. 94, han ikke 94 år? Han 94 år gammel. Og jeg fikk jo høre historien, jeg tror ikke jeg var i land en gang når de begynte å snakke om det, da Blomstedt var her i Filharmonien, og så hadde de jo spurt, ja, vil du ha en krakk å sitte på? Man kan sitte på en litt sånn høy krakk når man jobber. Og da sa han, nei, men sånn krakk, det for gamle folk, sa han. Ingen norsk dirigent har turt å sitte når de holder prøve ever since. Det derfor du står? Ja. Fordi han insisterer? Ja. Vet du når det eller? Det vel i november. November, det helt perfekt det. Ja. Litt skummelt at en 94-åring skal spille Skjebnesymfonien også. Ikke jinx! Ikke jinx, nei. Man kan jo ikke gjette at den mannen 94, altså. Nei, man kan ikke det. Han så sprek så det finnes ikke. Ja. Dette kan bli fælt. Så det din skyld i så fall. Ja, men da håper jeg det blir noen paukesolo i sammenhenget. Vi skal snart runde av med det siste her. Du endte opp med å velge deg Ildfuglen. Ja. Hvorfor endte du opp der? Nei, det var jo litt det jeg nevnte i sted med Stravinsky, at da liksom da jeg spilte gitar, så da åpnet øynene sine, da åpnet jeg meg mer for musikk, og også klassisk musikk. Og når, jeg hører på en måte, jeg vil ikke liksom sammenligne det med rock, men jeg hører litt på det på samme måte som jeg hører på rock, får litt kicket. Og nå skal vi liksom rett inn i 5. sats, skjønte jeg, i Ildfuglen, og da kommer man liksom, da dropper man litt rolig før der, og går liksom rett i det som jeg synes hører, altså jeg synes det høres ut som hvis et geni hadde blitt tildelt Smoke on the Water-riffet til Deep Purple, og bare jobbe med det her og gjøre det til noe genialt, så blir det starten av første halvdel av det vi skal høre nå.
Og så blir det litt roligere igjen, og litt sånn der James Bond-elementer føler jeg også innimellom. Og så eskalerer det da til en sånn finale verdig denne seansen her da. Som jeg også for så vidt har hørt da, den prog-rock-bandet Yes da, siden jeg også prater om prog-rock og Stravinsky. De bruker jo også de siste 2 minuttene på den her som åpning på konserten. Ja, da er det først liksom et stilleparti, og så kommer de ut og vinker på klimakset. Så man kan jo la liksom, tankene fly, og så kan man også se for seg noen 60 år gamle sølvrever komme ut og vinke til fansen på slutten der. Det er veldig koselig at du kom, Markus. Jeg vil takke for at dere har hørt og sett på i dag. Fortsett å lytte til podcast. Fortsett å gå på konsert, og kom dere til Filharmonien så fort det er mulig. Og om mulig, spør om det er lov å få et sånn egen sånn platå dere kan sitte på helt inntil scenen. Det er kanskje den råeste musikkopplevelsen du kan få akkurat nå. Anbefaler det. Igjen, tusen takk til at du kom. Virkelig takk for at vi kom, fordi det her har vært helt sinnssykt rått på så mange vis, og jeg gleder meg helt sinnssykt til det som kommer nå. Vi skal få et lite utdrag fra Ildfuglen av Stravinsky.
Thank